skal dere høre litt av introen på årets Bukta-album. Så i bakgrunnen så hører dere Fondens Oldemor, et spor med et legendarisk Tromsø-band som aldri gitt ut før. Og den på den platen her, som kommer i 400 eksemplarer, 200 gule, 200 røde, og den blir i salg på Bukta-festivalen. Så vil du sikre deg et legendarisk dokument over punkens pionertid i Nord-Norge, så har du sjansen nå.